Og velkommen til ukens studentlomme, hvor vi viser deg de raddeste tilbudene. Få ostepopp for 1990 på Europris. Hvis du noen gang føler deg litt på bånn, så ha bunnpris god morgenyoghurt for 8,90. Trenger du en vask? 2 for 30 på håndsåper, i hvert fall på Palmolive og Lano, hos Coprix. 39,90 for 700 gram kyllingklubber. Sist, men ikke minst, få med deg 2 pakker rømme eller 2 pakker Mario Dip Mix for bare 24,90 hos Coop Mega. Takk for at du fulgte med på ukens studentlomme. Følg med neste uke for mange fine tilbud!